Hjem til jul med tog. Hva er vel bedre enn det? På toget kan man nyte roen og la den gode julefølelsen komme. Og reiser du komfort, får du dessuten pledd og nakkepute, ekstra sitteplass og strømuttak, for å ikke nevne gratis te, kaffe og dagens avis. Og vi her på toget, vi vil gjøre vårt for å gjøre julestemningen helt optimal. Oh, wow! Takk! Denne togturen, tror ikke den kan bli noe bedre enn dette. Ikke det, sier du? Ta en titt ut av vinduet nå. Kanskje det vil dukke opp noe litt grann magisk? Det er julenissen! Wow! Han var jo julenissen, jo! Det er julenissen, det er julenissen! Nei, men hei der, unge mann. Drømte du deg litt vekk? Ja. Jeg drømte at jeg var i en reklame for NSB. Ja. Alt var skikkelig sånn magisk og eventyrlig. Sett deg ned, Martin! Hold opp med det der! Det beste av alt, jeg var på et tog. Og toget gikk hele veien. Et tog som gikk hele veien? Ja. Du har skikkelig god fantasi, synes jeg. Åh, synes du det? Ja, det er faen, jeg synes jo det. Takk skal du ha.